Det den lollipop-kjøttet? Ja, det espresso-blandingen. Det espresso-blandingen. Så du bruker den til den nye? Det litt sånn lollipop i fjøset bønner oppi der? Og lollipop og en sånn base av brasiliansk. Jeg kjenner den litt sånn rumpelukten. Hva sa du for det? Det litt sånn... Jeg filmet internt bruket. Litt sånn diaré-lukt, sånn etter ølfyller dagen etterpå. Jeg er fortsatt på kukake, altså. Ja, og kukake, definitivt det også. Litt sånn rå... Rå kukake, ja. Hva vil det si? Altså, våt? Nei, du tråkker ut på et jorde, og om du tråkker inn, så kan du lukte på foten. Om du går ved siden av, så kjenner du den der... Ja, litt sånn silo, ja. Det er med på. Litt fjøs, men det er også litt sånn... Blander seg med gress. Og så er det malabar igjen også. Ja. Og så fersk kukake. Og så nyrydd geit. Litt nyrydd geit. Sånn svett nyrydd geit. Så nå skal vi ha denne her kjempefin malt, sikkert malt på aller fineste. Sånn at du nesten hører de gnisse de her... Åh, dette var perfekt. Du maler den finere enn vanlig, egentlig. Ja, det er så fint så den går an å males da. Ok. Oi, tyrkisk altså. Tok den på en? Åh, Gud, så deilig. Hva er denne her, sånn supertemperatur på den her, eller? Ja, Oi, det knikk altså. Mamma mia. Ellers har jeg funnet ut av det at om du da sitter eller om du rører igjen, så mener det har ingen effekt på min kaffe da, når jeg lager malabar. Kanskje det på andre kaffer. Så der har jeg kanskje bommet litt på... Om du presser ned med en gang, eller om du... Eller om du venter, så merker jeg... trekker jo sikkert ut alt, så jeg kaffe her uansett, så det er jo sikkert ikke noe rolle. Når du får den, så får du den mekaniske, så jeg merker ikke spesielt forskjeller, bortsett fra at det kanskje blir noe tyngre smak på oljene da. Hva gjør du nå? Du bare presser det skikkelig rolig. Og så... du må kose litt med den da. Så da lever liksom så det er sitt eget liv. Jeg opplever det at når du gjør dette her, jeg bruker litt krefter, så det er litt trykk på den. Du får, så da blir liksom, vannet blir nesten slags spolt gjennom det jordsmonnslaget som er her nå. Så der er det mye action som skjer. Nesten som du hadde trygt den her vannet opp da. Jeg tror at på den måten så klarer du å jukse ut litt mer av oljen i kaffen enn det som er vanlig. Så dette er den måten jeg føler. Nå står jeg fast på, så nå tar jeg og så skrur litt på den. Og da får jeg den lenger ned, som regel. Og så, det siste her, det er millimeterne. Hvis du har drukket opp kaffen, så er det de som har liksom sånn selve oljejusen da. Da får du bli skikkelig godsaken, den ligger helt på bunnen av den greien. Det er det du gleder deg til. Ikke bare spiser kaffe. Ja, det har jeg tenkt på. Få tak i en pakohjert og så bare fullstendig pulverisere det. Dere skulle hatt sånn jeg vet ikke, en mappe eller base, eller sånn bibliotek på hva kan man gjøre med kaffegrut. For der hvor jeg bestiller ølbrygg. Det er noen i USA som har startet en sånn, de selger forenklet sett for folk som ikke kan det her. Så følger en oppskrift, så er det kjempeenkelt. Du får liksom akkurat de delene du trenger, så gjør du det på kjøkkenbenken. Små sett. Og der har de, da på nettsiden så har de butikk, og så har de en blogg, og den heter The Mash. Altså, hva gjør du da med det som blir til overs? Du skal spire... Du kan lage brød, du kan lage sånn snack bars, du kan lage retter, måltider, med kornet som du koker, som blir til overs. Men hva kan du gjøre med kaffegrut? Noe du kan gjøre? Nei, jeg vet ikke. Kenneth, du har jo sjekket opp i det. Jeg kan smøre i trynet. I trynet? Bruker det som sånn gjødsel over plantebed og holder vekk i snegler. Stilig. Ja, for jeg smører ofte i, ikke så mye i trynet, for det er litt for hardt for trynet. Men det er flott for resten av kroppen. Kaffegrut? Kaffegrut med, ja, nei, altså med saltkorn og så kaspesin, altså chili. Det bruker du, for da får du koffein i det er vakker hud, må jeg si. Så bruker du palmolje, sant? Palmolje, kaffegru, gjerne litt grovsalt hvis du vil ha det på fingrene og bruker det som rubbing, sant? Men uten det grovsalt så kan du bruke det til og med, ikke fjeset, men du kan bruke resten av kroppen. For det blir en sånn peeling-greie. Og så hvis du bruker chilipulver i det også, så... I rubbingen? Ja, i rubbingen, så får du ut masse endorfiner i huden da.
Så hvis det for eksempel er kaldt på vinteren og du skal ut, så blir du opplagt av koffeinen. Du får røbbet huden så den blir for av det der skjellaget på utsiden. Og så blir den ekstra rød og fin på grunn av pesticiden da. Du må ta patent. Dere må lage det og selge det. Masse gode ideer. Nå er jeg jævlig spent. Ja, nå er jeg skikkelig spent på hva dere som er kjennende synes denne slaskemorten min og jukse til meg mest mulig smak av. For det strider jo egentlig mot alle sunn fornuft. Men jeg synes det er kjempebra for folk faktisk går sine egne veier. Deilig. Du er det altså? Her er det jo... Jeg kjenner Malabaren mest, jeg altså. Ja. Ja, det er fremhevet for Malabaren, så det holder det. Det fremhever noen av smakene, sant? Det er 20% Malabar i den. Det er heftig. Heftig. Det er veldig mye smak. Neste har jeg lyst til å bli kjølet seg litt. Men cachoeira, den brasilianske, forsvinner litt, ja. Lollipopen også. Ja, lollipopen også. Det er Malabaren, så... Ja, lollipopen, den er fjøs og rumpen er helt ute av bildet nå. Ja. Rumpen forsvant i dragsuget, rett og slett.